Velkommen tilbake til en ny video. I dag skal vi snakke om de fem beste verktøyene du kan bruke for å få en bedre opplevelse på sosiale medier. Nå, disse verktøyene, det alt fra design til timeplanlegger til annonsering, så vi skal dekke de beste. Mange av dem bruker jeg personlig, og forhåpentligvis så kan disse her også hjelpe deg i sammenslengen. Den første jeg vil gjerne snakke om, det er en nettside som heter Unsplash. For det første, den er veldig gratis. La oss ha et bilde av den akkurat her, la oss ha en sånn øyeblikk med den der. Det er en gratis nettside som viser deg veldig fargerike, lyse bilder. Alle bildene er gratis, det er ikke noe copyright, du kan bruke det til annonsering. Om du er en liten bedrift, eller om du er tiende, det spiller ingen rolle, det er gratis, du kan laste ned sånn. Det er en veldig fin nettside, det er der jeg får tak i mange av mine bilder. Det er veldig høy kvalitet på bildene, og det er rett og slett en nydelig nettside, det er fantastisk. Og du kan få tak i så å si nesten hvilken som helst type bilder. Illustrasjoner finner du veldig lite av, men sånn fargelike clash-bilder vil du finne mye av. Du skjønner det sikkert med en gang du går inn på siden, det er unsplash.com. Den eneste ulempen med siden er at du ikke kan få tak i sånn panoramabilder, det er bare firkanta bilder. I veldig høy oppløsning, så du kan ikke få tak i småbilder eller panoramabilder. Utenom det så er nettsiden nydelig. Den andre nettsiden jeg vil snakke om heter keywordtool.io, tror jeg. Det er en nettside som skal da hjelpe deg med å finne de riktige søkeordene. Nå for de som ikke vet hva dette her er, denne nettsiden her, den forteller hvilken ord folk bruker til å søke på spesifikke ting. Og det som er så nydelig med denne nettsiden, ikke bare er den gratis, men den hjelper deg å finne de mest populære ordene for YouTube, for Bing, for Google, og Amazon faktisk. Og det hjelper deg, det forteller deg de mest populære bildene i søkeordene, og så kan du bare kopiere det veldig kjapt. Gratis versjonen er mer enn nok, den funker veldig bra. Den er ganske selvforklarende, det er veldig enkel side å skjønne. Og den funker rett og slett veldig bra. Det eneste ulempen med nettsiden er at Du vil ikke finne ut nøyaktig hvor mange som bruker de ulike søkeordene, med mindre du betaler en sånn pris, jeg husker ikke hvor mye det var. Men det vil du sikkert finne ut selv, og jeg tror ikke du har så stor behov for det. Men så å si, nesten alle nettsider som driver med det samme, gjør det samme, så jeg vet ikke hvor mye det hjelper. Den tredje nettsiden, den heter Fiverr, la oss ha et bilde av den her. Det er en nettside som handler om at du skal outsource tingene dine. Men det betyr at du får noen andre til å gjøre jobben for deg. Så om dette er å bygge en nettside, om dette er å lage et bilde for deg, eller det er ekstremt mye de tilbyr, og det handler om at enkelte privatpersoner designer ting, gjør ting for deg, og så betaler du en sum. Når du går inn på nettsiden, vil du mest sannsynlig skjønne med en gang hvordan det funker. Du søker på det du har lyst på. Personlig så har jeg brukt den veldig mye. Jeg er veldig fornøyd med resultatene. Det kan være billig, det kan være veldig dyrt, men du velger selv. Og den er også veldig selvforklarende. Den eneste ulempen med siden er at det koster jo penger, men hvis du spør for eksempel folk om å bygge en nettside, så selvfølgelig kommer det til å koste penger. Så det er den største fordelen, eller det er den største ulempen, men igjen, det er en selvfølge. Utenom det, virkelig, den er bra, den er rett og slett bra, du kan få bra ting gjort for en veldig billig pris, så hadde jeg vært deg, så hadde jeg i hvert fall tatt en tid på det, hvis det er noe du sliter med, og noe du vil gjøre, og du vil at noen andre skal hjelpe med det. Den fjerde nettsiden jeg vil gjerne snakke om, vi er på fjerde? Fett. Er vi på femte nå? Sjekk her på den. Hæ, er vi femte? Vi er på fjerde. Greit, fjerde. Jeg kommer ikke til å klippe det ut, vet du. Greit, den fjerde nettsiden vi skal snakke om heter Buffer. Nå, det som er denne nettsiden her, la oss ha bildene her. La oss bruke litt lengre tid. Den fjerde nettsiden Buffer, det den gjør er å hjelpe deg med timeplanleggingen din. Så la oss si du har en blogg, eller du har lyst til å legge ut et eller annet innlegg på Facebook, eller på Twitter, eller hva som helst, ikke sant? Men du har ikke tid til å legge det ut. Du vet selv, ja, jeg kommer sikkert til å være i flyet, jeg kommer til å være bortreist, hytta, jeg har dårlig dekning, jeg har ikke internett, et eller annet, ikke sant? Du kommer ikke til å få mulighet til å laste opp det du har lest opp i den spesifikke tiden. Det som Buffer gjør, det er at den laster opp artikkelen din for deg, det tidspunktet du ønsker, som det er 2 timer fra nå, om det er 3 måneder fra i dag, det spiller ingen rolle, for den gjør det, uten at du må logge inn eller gjøre et eller annet. Det er gratis, den er gratis, så synes det meste parten av den. Og
Det fungerer egentlig veldig bra. Jeg har brukt den veldig mange ganger selv for disse YouTube-videoene her og mange artikler. Den veldig nylig. Den veldig enkel å skjønne. Du logger inn med Facebook, du gjør ting klart, og så... Den ganske enkel, så den der fungerer veldig bra. Hvis du en dag vil være i en slik situasjon, for hvis du for eksempel reiser på ferie, og du vil mest sannsynlig ha dårlig dekning, ikke la det påvirke samfunnet rundt bedriften din. Så, eller innlegget ditt, eller nettsiden, eller hva enn det er, ikke sant? Ikke la det påvirke det. Eneste ulempen med det er at den ikke kan laste opp ting for din egen nettside. Så hvis du, jeg kan ikke laste opp ting på Buffer, som da laster det opp på min nettside. Det må være på Facebook, Instagram eller etc. Og det er sånne andre ekstra versjoner, eller ekstra tjenester som koster penger og alt dette her. Men jeg tror ikke du har så mye behov for de to tingene, men utenom det er det ikke noe stort. Den femte nettsiden heter Canva. Det er min aller favoritt. Den handler om design og redigering av bilder og alt dette her. Den gjør det lett, det er veldig enkelt å skjønne, du logger inn med Facebook. Og det som er så nydelig med Canva er at gratisversjonen, som er gigantisk, det er veldig mye å gjøre. Gratisversjonen tilbyr veldig mange tjenester, for eksempel hvis du vil ha et PowerPoint, hvis du vil ha et Word-dokument, eller bilder på YouTube, et eller annet, ikke sant? Så kan den hjelpe deg med å finne formaten du trenger, og samtidig så kan du bare laste opp bilder, du kan gjøre veldig mye kreativt på det, det er enkelt å laste ned. Og den gjør jobben veldig bra for deg, rett og slett. Jeg bruker den så å si nesten daglig, fordi jeg virkelig elsker den nettsiden her. Den fungerer veldig bra, så hvis du tenker å drive med design eller et eller annet, så anbefaler jeg deg veldig sterkt å bruke den. Den eneste ulempen jeg kan tenke på med Canva, det er at de beste tingene, fordi det er sånn søkebar der, der hvor du kan søke for eksempel ulike ting, så la oss si du søker på hester. De beste tingene som kommer opp, koster du gjerne alltid, eller så å si alltid penger. Så hvis du finner et veldig bra illustrasjon av en hest, så vil den alltid koste $1, men igjen, de må jo tjene poenget på en eller annen måte, og du får jo så bra produkt, så det er mine fem ting. Gjerne kommenter hvis du synes det er noe vi burde ha lagt til, gjerne del hva du tenker, hvilken nettside du bruker. Noen av dem har også apper, faktisk, så det er sagt. Igjen, vi skal prøve å nå 100 subscribers, så hvis du vil gjerne hjelpe oss med å få 100 abonnementer, gjerne abonner her nede. Og skru på notifikasjoner, slik at du blir varslet. Fordi fra nå av skal vi legge ut hver søndag kveld. Så da er det mye enklere for deg å vite når spesifikt du gjør det hver søndag kveld, hvis du har på notifikasjoner. Med det sagt, gjerne del med noen en kollega eller et eller annet som kan ha bruk for det. Og inntil da, så ses vi på neste video. Takk for meg.